herregud, du er søt. Du er drøy. Å, så mongo, dere. Mongo-kite. Det var nødt til å bli sånn. Men hva er det da? Jeg tror den katten har spist noen ikke tålte. Ja. Jeg tror ikke jeg jagde han vekk på den måten, da. Jeg har ikke. Jeg har ingenting. Det lukter som... Det er helt svimmel. Åh, litt kos på jeg nå. Ja, du er så fin. Han vil opp i fanget mitt. Jeg har ingenting, dessverre. Jeg spør han som jobber her om han har noe til det. Ja, litt kose. Hvor ble den da? Får du opp baten her? Får du opp her? Jeg lurer på om du bor her, da. Han ser ut som en gaupe eller noe. Nei, ikke på bordet. Jeg er litt varm. Det er ryggen. Han må bo her. Se ut som det er et problem med avstandsbedømming. Lurer på om den katten jeg ikke ser i det hele tatt. Tror jeg det er det som er dealen. Ja, den ser ikke... Det er derfor han vimser som veldig rart rundt. Han bare lukter. Nå, for de ser ikke, de reagerer ikke. Åh, enda flere maltrakterte katter å gråte over.